Hei sann, her er løsning av oppgave 138 på side 63. Så i begynnelsen av 2003 så satte Olav inn 25 000 på en sparekonto, og fra 2003 til 2008 så var renta på 4,5% år. Så disse 5 årene her, fra 2003 og fram til 2008, så var renta 4,5 år. Og fra 2008 til 2013 så var renta på 3,2% per år. Så her fra 2008 og fram til 2013 så var da renta på 3,2. Så egentlig så skal vi slutte da her. Vi skal ikke regne ut den siste der. Så på slutten av året så vil han ha det som han hadde i starten, og så ganger vi da med vekstfaktoren. Og her sånn så kan vi gjøre de cellene litt penere med å slå på krone, og så kan vi gjemme ørene. Sånn. Så han vil da få ca. 100, eller nøyaktig 1125 kroner i rente da, det året. Og i starten av neste år så vil han jo ha det som han har i slutten av det året. Og når vi har disse formlene så kan vi kopiere nedover. Så for å ta denne her, den saldoen som vi har, så etter 5 år så har den økt 4,5% hvert år. Da må vi også ta med renters rente. Så totalt sett så har den jo økt 1,05 og så opphøyd i femte, for vi har ganga med det 5 gang. Så det er jo da 125%, og hvis vi ser et ekstra desimalt, 104,6. Og hvis vi tar da 4,5% og så ganger vi det med 5 år, så ser vi det at det er da mindre, så det er 22,5%. Så vi har fått mer fordi at vi har mer renters rente. Og det vi må gjøre for å løse det problemet her, det er å se på den formelen som er at saldoen skal være lik beløpet som vi satte inn, og så ganger med vekstfaktoren opphøyd i tiende. Tiende det er på grunn av at det er 10 år da, fra starten til slutten. Og den gjennomsnittlige vekstfaktoren, det er den V-en som skal være der. Så jeg skal vise 2 måter å løse det på. Du kan velge selv hvilken av de du bruker. Hvis vi bruker Microsoft Mathematics, så bruker vi denne ligningsløseren. Og så skriver vi på venstre sida vekstfaktorene 1,045 opphøyd i femte. Så det er vekstfaktoren 5 gang. Og så har vi da 1,032 opphøyd, 1,032 opphøyd i femte. Og det skal da være lik en eller annen vekstfaktor opphøyd i 10. Og så trykker vi på løs her, og så får vi løsninga for 10. Så den ene vekstfaktoren som fungerer, det er da den her, 1,038. Så hvis vi tar et utklipp av den, så viser det hvordan vi har løst oppgaven. Og den negative løsningen her, den er jo da ikke gyldig, men det er den positive som er gyldig. Så når man tar tiende rota blir dette da, i tilfellet her av dette uttrykket, så får man både positiv og negativ svar som er riktig. Og den store brøken som står her nå, det er akkurat nøyaktige tallverdien. Og det som står på høyre sida, det er da med desimaltall, eller tilnærmet hva det er lik. Så for 1,038, så er prosenten som det snakker om er da 3,8% jevn økning. Så med andre ord, hvis du tar den vekstfaktoren, 1,038 opphøyd i 10, så skal du få den totale økninga som den hadde over alle årene. Så det kan vi teste med å ta 1,045 opphøyd i femte, og så skal vi i gang med 1,032 opphøyd i femte, og det skal bli samme svar. Så vi ser at det er nesten samme fordi at det har runda litt av. Da. I GeoGebra så løser du det sånn som dette. Du velger kass. I kass så skriver vi inn problemet her. Så vi hadde 1,045 opphøyd i femte gang 1,038
0,32 opphøyd i femte, og det skulle være lik en eller annen vekstfaktor opphøyd i 10. Og så har vi forskjellige varianter der oppe, så vi har for eksempel symbolsk utregning, da regner det ut for oss. Og så har vi også da løs. Og så har vi to varianter av løs hvis vi bruker denne. Så får vi det nøyaktige svaret, som ser kanskje litt rart ut. Og hvis vi bruker denne løsnumerisk, så får vi svaret med to desimaler. Og da må du gå her opp på innstillinger, avrunding, og så ta en ekstra desimaler for at du skal få 3,8%, sånn som vi gjorde i Mathematics. Så likeens som tidligere, du kan bruke utklippsverktøyet, trykk på ny, markere løsninga, og lim inn. Så i gjennomsnitt så vil da renten per år være 3,8%.